Ja, Roger. Kongsberg, poengdeling. Positive og negative sider. Ja, det negative må være at vi ikke vinner fotballkampen. Nå går vi opp til 2-1, og bør jo være kyniske nok til å vinne. Og så gjør vi noe tullball bakover. Men ja, det en dårlig fotballkamp, rett og slett. En forferdelig dårlig fotballkamp, hvor vi... Touchen, vi mister for mye brudd I første gang imot, fordi at touchen for dårlig. Mister ballen I unødvendige situasjoner. Etter hvert så blir det bedre I første gang. Får litt mer tak på det. Og så det klart, vi spiller med litt uvante situasjoner I posisjoner for et par av spillere. På grunn av at vi har folk borte. Men alt I alt så dette en forferdelig dårlig fotballkamp. Det vel det vi kan oppsummere med. Det positive må være at vi redder et poeng da. Ja, men jeg føler ikke på en måte at vi redder et poeng, for vi har tre og roter bort sånn at vi mister to. Det den følelsen jeg sitter igjen med. Så ja, men dette veldig god trening. Vi husker på vi nå 12 av 16 hold I junioralder av de gutta som med I dag. Det betyr at dette god trening. Så det må vi ta. Så ja. Ja, vi reiser opp igjen og så ser vi frem til neste gang. Ja, det må vi. Ja, I går på Come on.
Thank you.